I dag så er jeg veldig trist, folkens. Fordi Pia-tid har stjålet videoen min. Og det er kun fordi hun er en salty feminist. Giazzi. Det er selvfølgelig ikke noe særlig stress, siden jeg allerede har ankestriken. Så hvis Pia-tid ikke ønsker at videoen min skal komme opp igjen nå, så må hun saksøke meg. Jeg håper virkelig at du er klar for litt kos i retten, Maria. Jeg anbefaler deg å hyre inn advokaten Jon Wessel. Han er veldig, veldig flink. Men han tar seg ganske godt betalt, da, så ikke forvente å sitte igjen med noe særlig profitt. Håper det går bra. Og ja, alle sammen. Jeg visste at Pia-tid var svak. Men så svak at du måtte ta og strike videoen min. Altså, det er helt greit at du er usikker på deg selv og meningen din, Pia-tid. Men er du faktisk så usikker at du må ta og sensurere de som kritiserer deg? Til dere som ikke skjønner hva det her handler om, så har vår kjære Pia-tid copyright-striket videoen min, årets YouTuber, hvor jeg kritiserer de vridde holdningene hennes. Når noen copyright-striker, så blir videoen tatt ned på grunnlag av at jeg liksom har brutt opphavsretten og brukt deres materiale i en av mine videoer. Problemet i denne saken her er bare at bruken min av Pia-tid sitt materiale er beskyttet av sitatretten. En lov jeg skal lese for dere nå. Det er tillatt å sitere fra et offentlig verk i samsvar med god skikk og i den utstrekning formålet betinger. I videoen min så var jeg fast bestemt på å være så rettferdig som overhodet mulig. Det er ingen personangrep, det er ingen unødvendig stikk, og det er ikke noe overfladisk kritikk av materialet til Pia-tid. Favorittadvokaten min Jon Wessel har til og med skrevet en flott kommentar til lovverket som understreker at videoen min var 100% innenfor loven. Så hvorfor striker Pia-tid meg? Jeg får nesten et lite inntrykk av at Pia-tid kanskje ikke klarer å stå for meningene sine. Jeg trodde at en meningsbærer som Pia-tid skulle klare å forsvare meningene sine og ikke bare spytte dem ut i folket. Men der tok jeg kanskje feil. Nei, så jeg tror det er ganske åpenbart for alle dere der hjemme hvor flott og vidunderlig Pia-tid er. Men det som overrasker meg litt, eller det overrasker meg ikke, men det skremmer meg litt, det er det at Nordic ikke har gjort noe med den saken her. Fordi det Pia-tid har gjort, det er et brudd på YouTubes retningslinjer. Og sist en Nordic-youtuber brøt YouTube sin retningslinjer, så ble han kastet ut. Så Nordic, når er det dere skal ta og kaste ut Pia-tid? Jeg prøvde å ringe for å få et svar, og da prøvde jeg å ringe det nummeret her. Men jeg fikk ikke noe svar, som får meg til å tenke at kanskje hvis dere der hjemme prøver å ringe, så kan det være at vi får et svar. Uansett så gleder jeg meg veldig til å se deg på latter, Pia-tid. Jeg håper du er like morsom IRL. Og så var det et eller annet jeg skulle si. Ja, jeg gleder meg forresten veldig til du saksøker meg. Adjø.